Når Jan Fredrik ble født, da var Gjertrud 2 år. Og hun fikk være med og se dette vidunderet. Og sykepleieren viste henne først en fot, og sa hun, har fot. Og så fikk Gjertrud se en hånd, har hånd. Har hodet òg. Det er et under når et lite barn blir født. André Bjerke har skrevet av alle. André Bjerke har skrevet en fantastisk sang om blinde. Jeg skal synge den. Det største mysterium er ikke mer enn det at en ørliten kropp er våknet til jorden den nyfødte ser. To lyker i himmelen og ro. Trinnsraketter og kjernefysikk blir puslingers puslespill når det nyfødte barn med et eneste blikk beviser at Gud er til. Det største mysterium er ikke mer enn det at en ørliten kropp er våknet til jord den nyfødte ser. To lyker i himmelen.